Jeg skal nå vise litt praktiske eksempler på hvordan man kan manipulere et HTML-dokument ved hjelp av Document Object Model. Så først her så har jeg et webdokument som ser sånn ut. Og så tar jeg opp feltsøkingsverktøyet, eller utviklingsverktøyet, for å se litt nærmere på det. Jeg bruker Chrome her. Så her til høyre så ser vi selve dokumentet. Det er en HTML-tag, start og slutt, og alt inni her er HTML-basert. Så når vi skal referere til dokumentet, så vil vi alltid referere til document. Og så er det da elementet inni der, der HTML er root, og root har to children, altså to barn, der head og body. Hvis man går inn i head, så ser vi at den har flere underelementer, altså flere children. Så hvis vi ser head, så har det meta, titel og script som barn under head. Inni body så har vi flere barn. Body har en paragraf, så en div, så en HR, som er den rette linja, så en ny div, og det er de som er borne inni body. Så inni div 1 så har vi da en head 1, en paragraf, paragraf til, og et bilde. Så på den måten så kan man nøste nedover og si at root, så er det barn til root, og så er det barn til body, og så er det barn til div, og der finner vi disse her. Så det er en liten sånn nøstejobb for å finne fram til de riktige elementene. Her nederst så har jeg en div. Se om vi klarer å skjule den første diven. Her nede så har vi en div, der vi har et par knapper som gjør forskjellige ting. Dette her er bare sånne ting som er lagt inn for å illustrere hvordan jeg manipulerer det som er i den øverste diven her oppe. Ok, da kan vi gå rett inn og så kan vi se på selve koden her. Så jeg bare går på source. Her har jeg siden. Så det første jeg skal gjøre, jeg skal manipulere attributtene til bildet her. Skal vi se bildet. Og da finner jeg bildet inni her, og så ser jeg at det har en ID bilde 1. Så da har jeg laget et skript som gjør at når jeg klikker på gjør større, så blir bildet større. Når jeg gjør mindre, så blir bildet mindre. Så hvis jeg går inn og ser på skriptet her, og legger merke til at skriptet nå ikke ligger inne i HTML-dokumentet, men som en egen fil ved siden av. Hvis du er usikker på hvordan du gjør det, så er det viktig å huske at du lager en fil som ligger i samme mappa som HTML-dokumentet, og så kan du bruke den taggen her oppe, der du sier at det er et skript, teksttype, og så hvor skriptet ligger den. Og så lenge det ligger i samme mappa, så er det nok å bare ha navnet på den filen. Husk at det må .js på slutten. Og så er det greit å ha character set ASCII 2, eller ASCII II, for å få AUA til å virke fra JavaScriptet. Så inne i skriptet her nå. Her øverst så har jeg da en funksjon, bilde opp, og en funksjon, bilde ned. Og hvis jeg ser i koden her, så når jeg klikker bilde opp, så kjører han, så knappen her gjør bildet større, så kjører han funksjonen bilde opp, og funksjonen bilde ned. La oss først se på koden for bildet opp, altså den som gjør bildet større. Det første jeg gjør det er at den lager en variabel som jeg kaller bildet, og så går jeg document getElementById, og så bildet i den. Den getElementById har vi brukt flere ganger tidligere i kurset, så det burde være ganske kjent. Men nå lager jeg en hel variabel bilde. Så lager jeg en ny variabel som heter bHeight, som skal være bildehøyden. Og så bruker jeg bildet getAttribute, og så height, for det er det attributen heter i HTML. Men for å få det inn som et tall, så må jeg bruke parseInt. Eller så vil han få det som et tekst. Jeg kan gå tilbake og se bilden her nå. Det er en høyde, height, på 150. Det er utgangspunktet. Mens i skriptet mitt nå, så finner jeg at bHeight vil da bli 150 første gangen sier lastet. Og når jeg klikker på knappen, så vil han kjøre gjennom her, og så vil bHeight pluss lik 50, altså vil han øke fra 150 til 200, og fra 200 til 250, etter hvert som jeg trykker knappen flere ganger.
Og så for å da endre selve bildet, så går jeg til bildet, set attribute, height, og så at det høyden jeg skal endre, og så setter jeg be height. Her kan jeg da også bare skrive det tall. Så hver gang jeg trykker den, gjør bildet større, så vil den øke den. Legg merke til her at mens jeg skal få attributen høyden, så bruker jeg get attribute, mens når jeg skal skrive til den, så bruker jeg set attribute. Og så det ene er å hente inn, og det andre er å endre eller skrive ut til. Og den for å gjøre bildet mindre, gjør akkurat det samme, bortsett fra at her er en minus i stedet for en pluss. Altså jeg trekker fra 50 før og gjør bildet mindre hver gang. Så jeg bruker en get attribute og en set attribute. Jeg kun her har gjort alt dette her enda enklere. Altså en linje kortere ved å flytte den biten som står der oppe. Se. Inn her, og som en punkt om imellom. Jeg kunne brukt og gjort det på den måten i stedet for. Men jeg synes det greit å heller bruke noen flere variabler og gjøre koden mer lesevennlig når vi driver på og skal lære oss dette her. Så dette var altså å gjøre bildet større og mindre, altså å get og set attribute. Og attribute kan være også ID og klasse og alle tingene som kan være inne i en HTML-tag. Er de attributene som vi kan endre. Så neste vi skal gjøre det er å endre overskrift. Og her så har jeg ny overskrift. Overskriften er den som er her oppe. Overskrift native. Den skal hette ny overskrift. Når jeg nå trykker endre overskrift, så vil han endre den her oppe til ny overskrift. Det som skjer her nede da, det er at når jeg klikker på knappen, så kjører den funksjonen her. Og så lager en ny variabel, overskrift. Get element by ID, overskrift 1, som er ID'en til den overskriften. Så sier jeg var ny overskrift, altså lager en ny variabel som skal være ny overskriften. Og så get element by ID, ny overskrift, og så value. Og hvis vi ser på den koden her nå, skal vi se. Ny overskrift er den inputboksen som er her. Så han rett og slett henter det som står i den inputboksen. Og derfor må vi ha en dot value, for det er det som er inne i tekstboksen. Og så tar han bare overskrift.innerHTML, og innerHTML har vi brukt før, og så setter han den lik ny overskrift. Så hvis jeg nå går inn her nå, og sletter den, endrer jeg overskrift, så blir den blank. Overskriften er det fortsatt, det bare står ikke noen inni den lenger. Jeg kunne gjort dette her på en også en kortere måte ved å... Nå kan jeg faktisk gjøre det i konsol. Og så kan vi ta... Jeg kan egentlig bare gjøre sånn. Så hele den koden her nede er det samme som skjer her oppe, bare at nå skriver teksten rett inn. Skal vi bare reloade siden, så er vi tilbake her til utgangspunktet. Så dette med ny overskrift har vi jo på en måte gjort før. Altså vi bruker get element by ID, og så inner HTML for å endre den teksten som er der. Og inner HTML, hvis vi ser på den overskriften, det er det som er inni her, altså mellom slutt-taggen og start-taggen. Det er inner HTML. Så det som er imellom de to. Så neste vi skal se på, det er å legge til et element.
Så nå skal vi lage en ny paragraf, og den skal komme nederst i den diven her nå, så den skal komme rett over den streken. Og den nye paragrafen skal ha en eller annen tekst. Så når jeg trykker den, så legger han til den som en ny paragraf her nede. Og det gjør han på følgende måte. At, skal vi se, nå må jeg bare finne riktig funksjon her. Når jeg klikker på knappen paragraf div1 append, så kjører han den funksjonen her. Vi lager en ny variabel, a, og kaller den np. Det skal være nye paragrafer. Og nå må jeg lage en ny paragraf, altså jeg må opprette. Så da tar jeg dokument, og så create element. Da lager han et nytt HTML-element, og så må jeg si hvilken type element det skal være. I dette tilfellet så skal det være en paragraf, så da setter jeg en p inn i de gåsøgnene. Skulle jeg hatt en ny bilde, så hadde jeg brukt img. Og så skulle jeg hatt en overskrift, så hadde jeg for eksempel h1 inne her. Men dette er bare for en ny paragraf. Så det som skjer da, når den linjen er kjørt, så er dette blitt en ny paragraf. Og så kan jeg si inner html skal være lik. Og så går jeg inn og ser at han skal ha det som er i tekstboksen ved siden av. Forløpig så har han laget en ny paragraf, og han har gitt den noe tekst, men han har ikke fått den ut på siden enda. Så lager jeg en ny variabel div1, og det er for å referere direkte til den ramma rundt, altså der den her skal inn. Så div1, dokument get element by id, div1. Hvis vi bare ser raskt her nå, div1 er hele den boksen som er blå her. Og da, etterpå jeg har fått lagt inn variabelen, så tar jeg div1 append child. Så da skal han lage et nytt element, et nytt underordnet element til div1. Og append child vil komme helt sist i div1, så den vil alltid komme helt nederst. Uansett hvor mange andre ting det er inni den div1, så vil den her komme sist. Og så legger jeg bare inn variabelen ny p, og da vil han legge inn den nye paragrafen. Og her kommer han alltid helt til sist når jeg tar append child. Men hva hvis jeg nå har lyst å ha denne nye paragrafen midt mellom første og andre paragraf? Så skal jeg bare laste siden på nytt igjen. Så nå skal vi ha en ny paragraf mellom para 1 og para 2, der id-en til disse to paragrafene. Vi ser. Her kommer en A for eksempel, som skal komme mellom første og andre. Så når jeg trykker på den knappen her, så vil han kjøre den funksjonen som heter parentleg til 2. Og så vil han da, like den som siste, lage en variabel, som er en ny create element, som er en ny paragraf. Og så legger jeg inn noe innhold der, som er det som er i tekstboksen der borte. Så vil jeg referere til hvor skal dette her hen. Og da ser jeg var para 2, som er den paragrafen her oppe. Og den blir da get element by para 2. Og så lager jeg en variabel div, og det er like grann som sist da, div 1. Og så legger jeg til dette elementet. Og i stedet for div 1 append, sånn som jeg gjorde i sted, den som kom på slutten, så skriver jeg nå insert before. Og se dette er den nye paragrafen, og den skal komme inn før para 2. Det forutsetter jo at jeg vet at dette her er para 2. Men da trykker jeg paragrafen, og da ser vi at den kommer her rett over paragraf der. Så det er måten å insert before, altså legge til før. Det er ikke noe som heter insert after. Det er mange måter å lure det til, så du kan få gjort en insert after type ting, men det er ikke en egen funksjon i avskrift for insert after i Domino. Så det neste vi skal gjøre, det er egentlig å slette bildet. Skal vi se. Skal vi bare rydde opp her litt først. Det neste vi skal gjøre er å slette bildet. Altså vi skal fjerne et element. I dette tilfellet tar jeg å slette et bilde, men jeg kan slette en paragraf eller hva som helst. Så når jeg trykker slett bildet, så vil funksjonen slett bildet kjøre.
Da kjører jeg variabelen bilde, og så finner jeg ut hvor bildet er. Og så er det litt knot, for da må jeg si at jeg kan ikke bare si bildet remove. Jeg må si at foreldren skal slette bildet. Og den enkleste måten å si det på er bilde.parentNode, og parentNode er div 1, remove child bilde. Jeg kunne ha gjort det på en annen måte ved å legge inn div 1, og så kunne jeg ha sagt at div 1 remove child. Men når jeg nå bare klikker på knappen, så skal forhåpentligvis bildet bli borte. Og siden jeg har gjort det før, så var det ikke så stor overraskelse. Så når vi ser på hvordan vi legger til, og vi fjerner og vi endrer elementer, så skal vi bare laste seg på nytt igjen. Så skal vi se litt raskt på hvordan vi kan liste opp alle elementene vi har inne i et eller annet element. Og da har vi den knappen her borte som heter List Elements. Når jeg klikker den, så skal jeg få alt som er inni den diven. Altså alt som er inni for den blå ramme her skal nå komme inn. Og han skal liste det opp. Så når jeg nå trykker list element, så lager han en liste og sier han div 1 inneholder følgende elementer. H1, det er den teksten her på toppen. P, altså en paragraf. Altså en ny paragraf. Legg merke til at jeg har lagt ID på alle disse her. Og en IMG som er bilde 1. Så dette er de elementene som ligger i liste her nå. Men så kan du da gå inn og manipulere, sånn som for eksempel i stad, når jeg sletter bildet, trykker slett bildet, og så kjører liste en gang til, så vil vi se at mens IMG var her i stad, så er den borte nå. Den stopper på den paragrafen. Og likedan hvis jeg legger til en ny paragraf, den kom på slutten av diven, og så kan vi legge en litt lenger opp. Og hvis jeg nå tar list elementer, så ser jeg at jeg har fått to nye paragrafer, og disse paragrafene har ingen ID, for jeg valgte å opprette de uten ID. Hvis vi ser raskt på koden her, så ser jeg at jeg lager først en variabel, og den kaller jeg bare barn av div 2, og så dokument get element by id div 1, og så tar jeg dot children, da får alle barneelementene av div 1. Så går jeg inn, og så tar jeg ny tekst, og så skriver bare er lik, følgende element, unnskyld, div 1 inneholder følgende elementer, kolon, og så tar jeg en br for å få en linjeskift. Så tar jeg en variabel i er lik 0, og så kjører jeg en while-løke. Og siden children her oppe blir en array, altså en liste med flere elementer, så kan jeg si i while-løke, kan jeg si, så lenge i er mindre enn barna div 2.length, altså hvor mange elementer det er i arrayen, så skal han gjøre følgende. Han skal legge til ny tekst pluss lik, det betyr altså at han beholder den gamle teksten og legger til det som kommer etterpå. Barn av div 2, og så tar jeg den klammeparentesen, og så i, og første gang så vil i være 0, og så tar jeg nodenavn, og så tar jeg pluss id, og så tar jeg samme teksten en gang til, barn av div, i, altså fortsatt 0, og så legger jeg til id-en, og så lager jeg en linjeskift. Og så øker jeg i med 1, og så går jeg en ny runde. Og når han har gått gjennom alle elementene som er i lista, så lager han en nytt paragraf, det har vi sett på tidligere her nå. Så tar han den diven, og så appender han den, altså han legger den til på nytt, helt ned på lista. Og hvis jeg nå bare gjør dette her i konsol litt sånn raskt, så skal vi vise et par eksempler. Nå tar jeg og lager en ny variabel. Vi kan kalle den her m bare. Var m er dokument elements children, altså alle barna i diven. Og hvis jeg nå
ser hva det M inneholder, så inneholder han alle disse elementene her. Men hvis jeg vil se mer detaljert på disse her, så kan jeg trykke på den pila foran her. Så kan jeg gå inn og så kan jeg se på for eksempel overskrift 1. Og her ser jeg at jeg kan for eksempel finne ut last child og en del andre sånne ting. Funksjoner som man kan legge til. De fleste her er faktisk satt til 0. Jeg kan også gjøre det samme her nede. Og, se, og det er det samme jeg ser begge stedene. Nodetype. Skal vi se hva var det jeg hadde bedt om. Nodenavn. Som er den her. Nodenavn H1. Og vi har vel en ID litt lenger opp her også. ID. Så jeg kan be om alle disse parametrene og så få de ut. Sånn, så her har vi inner HTML. Da merker du at du har noe som heter inner text også. Og det er måten du på en måte kan finne alle de elementene som er i de forskjellige taggene her. Jeg skal bare minimere en lista. Det tenker jeg holder for denne gangen. Den filen her, eller egentlig begge filene her, pluss bildet, ligger ute på Mimix-sida. Prøv det. Gå inn og endre koden og prøv å se om dere kan få til å justere JavaScript-koden og få ting til å skje som dere vil.